Vær så god, Jørund, du har 3 minutter. Kjære landsmøte. Ja, jeg fra Finnmark, men jeg har bodd her i 26 år, så, men jeg jo egentlig en bærumsgutt. Jeg ønsker å ha fokus på økt verdiskapning. Og da må vi tenke gjennom hva det vi skal prioritere, hva i all verden det vi kan akseptere, og hvordan eller i hva bør vi investere. Slik at våre barnebarn, når de leser i sine historiebøker, at det faktisk, dette var det 10-året vi fikk endring og omstilling til en bedre og tryggere verden. Jeg har 4 punkter. Det ene dreier seg om eksistensgrunnlaget vårt, det biologiske mangfold, dyrebestanden. Fra 1970 så er dyrebestanden redusert med 70%. Det er rett og slett sånn at det kan vi ikke akseptere, det må vi stoppe og snu nå. Vi må handle nå, vi må gjennomføre de samarbeid og aktivere samarbeid og tiltak med en gang. En annen ting, nasjonalformuen vår, dere. Den utgjør, det 80% av den, det jo humankapitalen. Nå har vi en fruktbarhet som vil føre til at befolkningen vil begynne å minke. Utgifte inntekts erverv, vi må sikre at vi føder og får flere barn i dette landet. Og da må det en politikk til. Næringspolitikken, dere. Vi trenger mer effektivt skattesystem, slik at vi sløser mindre. Og det betyr et grønnere skattesystem. Det betyr at noen må betale mer skatt, og det blir de som forbruker våre naturressurser. Det betyr mindre skatt til andre. Da vil markedet ordne dette for oss. Det betyr at vi kan få et bærekraftig næringsliv som i mindre grad forbruker både natur og biologisk mangfold. Så det 2 politikkområder jeg har lyst til å trekke fram. Det gjelder landbrukspolitikken og energipolitikken. Energipolitikken, der går det hundrevis av milliarder inn hvert eneste år gjennom investeringer i ulike petroleumsaktiviteter. Dette må vi i mye sterkere grad sette krefter på og omstille. Guri hadde noen eksempler fra havvind. Sånne type investeringer må øke. Når det gjelder landbruk, så føler jeg at det brukes veldig mange milliarder, og det virker veldig sementerende og bevarende på hvordan vi alltid har gjort det. Vi må flytte ressurser slik at vi får omstilt landbrukssektoren vår. Den vil kunne bli langsiktig og lønnsom. Ved å bruke ny teknologi, nye produksjonsmetoder og nye produkter vil kunne komme ut. Og det mulig med endring. Bare se på fiskerisektoren som for 20-30 år siden var et subsidiesluk. Nå det lønnsomt, og nå det til og med snakk om å innføre grunnrenteskatt på fiskerisektoren. Takk. Takk. Da det Ragnhild Wennberg fra Agder Venstre.